Mitt navn er Julian. Jeg går i første. Jeg kan miste aggresjonen innimellom, men det er ingen fare. Jeg har fortsatt meg selv. Vet du Madeleine, sånne små kaker? Ikke de? 60 gram av mel, smør, smør, mel, smør. I hovedsak. Deien til de er veldig god. Aktuelle er jeg veldig glad i. Og ikke moren min. Dere med. Fantasert om henne. Nei, ja. Kutt bort. Nå skal jeg imitere Espen Kvark Kvernberg. Ja, jeg må opp litt.